Hallo alle sammen, Trine, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny vlogg. Så, i dag så er det tirsdag 7. august. Jeg flytter om 4 dager. Jeg har fortsatt ikke pakket noe. Og jeg begynner å bli litt stresset, men det går bra. I dag så er planen å begynne å pakke, men også, det er så ekkelt fordi jeg har tenkt det siste sånn 3 dagene. Men jeg vet bare ikke hvor jeg skal starte. Altså, jeg kan jo ikke begynne å pakke ned klær, for at jeg skal jo bruke det. Og sånne ting og sånne, jeg vet ikke. Åh. Så jeg bare gjør alt annet, liksom. Enn å begynne å pakke. Jeg startet på en ny serie, som heter I Am A Killer. Som er en dokumentar om mordere som sitter på death row, liksom, i Amerika. Så. That's fun. Du spurte ikke, men jeg sa det lærlig. I dag så skal jeg på trening, og så etter det, så skal jeg pakke. Og dette er en flyttevlogg, så jeg skal jo egentlig bare filme at jeg flytter. Men, eller pakke og alt sånt der, men ja. Hva er videoen her egentlig? Hver gang jeg er sånn her, ok, i dag skal jeg vlogge, så jeg er sånn her, ok, det her blir bra. Jeg skal flytte, og jeg skal på trening, og litt sånn der. Og så når jeg først får fram kamera, så vet jeg hva jeg skal si, og alt blir bare så rart. Og jeg tror jeg bare ikke vant til å filme lenger. Jeg tenker at jeg ikke tar med at jeg drar på trening, siden det er ikke en del av vloggen her. Det kommer masse treningsvideoer når jeg flytter til Oslo. Ja, og ja, hvis du ikke har sett mine tidligere videoer, veldig kjapt oppsummert. Jeg flytter til Oslo nå på lørdag, nå det er tirsdag. Jeg flytter inn med 2 venninner, så det er en leilighet. Det er ikke kollektiv, det er oss 3 bare. Det er på Grünerløkka, og jeg skal bo der i et år, ikke studere. Bare ha friår og jobb, og holde på med YouTube og sånn. La oss egentlig bare få ræva i gir og gjøre noe av denne dagen, egentlig. Fordi nå har jeg fortsatt ikke gjort en dritt, så jeg stod opp, og klokka er 14:15. Hello everybody! Nå skal jeg på trening. Ja, fra sist klipp så har jeg liksom stålet av tida i sånn her en halvtime, fordi det ble skikkelig spennende på den serien jeg på ser. Jeg begynte på I Am A Killer, og jeg fant ut at jeg er så godtroende, fordi det er liksom en serie om mennesker i Amerika som sitter på death row, liksom, og har drept personer og sånt, og forteller sin historie, og skjer ting fra deres perspektiv da, liksom, mens jeg sitter i fengsel. Og jeg er så godtroende, jeg får så dårlig samvittighet for dem. Ja, jeg vet jo ikke om de faktisk har drept folk, eller, ja, fordi de forteller det jo som om de er liksom engler, og jeg blir litt redd for meg selv, liksom. Ja, ja. Nå skal jeg på trening. Jeg skal trene bein. I'm so excited, fordi jeg har ikke trent bein på dritleng. Workout schedule isn't on point, for å si det sånn. For at jeg er så stresset over og fullt, og nei, det er ikke en måte på. Altså, jeg har ikke begynt å, gud, jeg har ikke satt fast kamera. Jeg har liksom ikke begynt på noe av å pakke og sånt, og jeg bare kjenner at jeg er ganske stresset over å flytte, fordi det er ikke bare å flytte til Oslo, liksom, når jeg kommer fra Sjøland. Men ja, nå er jeg frem på trening, så jeg tenker at vi snakkes etter trening, og så jeg begynner å faktisk gjøre noe flyttegreier, fordi jeg må hold myself accountable med å ha vloggen her, fordi da må jeg faktisk gjøre noe flyttegreier. Ja, så jeg flyttet til Oslo om 4 dager, det er helt sjukt, jeg klarer ikke det. Ja, nå skal jeg på trening, ok, ha det. And I'm back, det er steinvarmt i bilen. Ja, det var veldig varmt på trening, det er sykt varmt i bilen her. Jeg kjøpte meg en protein bar, fordi jeg fikk skikkelig lyst på noe godt, så fy faen, det er så varmt. Oi, der. Ja. Det går bra. Det er faktisk så varmt at jeg klarer så vidt å holde i rattet. Men nå skal jeg hjem og ta meg en dusj. Og så skal jeg begynne å rydde og litt sånn der. Så. Ok, da har vi dusjet, folkens. Jeg har også satt opp skittendøy eller vasket klær, liksom. Åh, ja. Det var ikke godt. Nå så tenker jeg å faktisk begynne å rydde. Jeg skal i hvert fall gå gjennom posene jeg har med liksom, fordi jeg har jo nettopp flyttet fra Hegra til bestemor. Så ja, hvis jeg har fulgt kanalen min et par uker bare, så vet du jo det at jeg bor til bestemor nå. Og mye av tingene mine er egentlig pakket ned fra før av, så det er en del som jeg ikke trenger å pakke ned. Sånn kjøkkenutstyr og mye av sengklærne og sånt er allerede pakket ned. Så jeg tenker bare å gå gjennom og se hvor ting er, hva som er hva liksom. Prøv å finne alle tingene mine, fordi det vet jeg hvor alt er. Så tenker jeg kanskje å begynne å gå gjennom kleskapet mitt. Fordi, ja, jeg vet jeg ikke om klærne mine egentlig når jeg flyttet fra Hegra, men jeg tror jeg har en god del klær jeg kan, eller mye jeg ikke bruker. Så, let's start! Jeg får en lyspærende. Er det her hvordan man pakker? Nei, huge bottle of grøkvider. Så, her er en buks med ting jeg egentlig ikke vet helt hva ene de, jeg tror det. Nei, ok, jeg vet ikke helt hva det som ene gjør. Åja! Det er kjøkkengreier. I'll need this, fuck. Akkurat nå så begynner jeg å miste håpet om at vi ikke skal klare å få med alt det her på en kjøretur. Men jeg har ikke akkurat så mye annet valg. Jeg må ha det på en kjøretur. Men nå tenker jeg egentlig bare starte på skapet. Hva
so tired. Jeg har bare holdt på i en halvtime, liksom. Nå har jeg pakket... Nesten all klær og sånt nedi kofferten. Eneste jeg har igjen er liksom klær jeg skal bruke siste tida, og skittentøy som jeg skal passe. Og undertøy, fordi jeg gidder ikke å pakke ned det. Der har jeg klær jeg skal gi bort til Fredrik. Der er det bare sånn ting som jeg ikke vet hvor jeg skal pakke. Så jeg bare pakker ned i en bag. Random sack. Søppel, sengklær, kjøkkenting. Og så ting som ikke er mitt, som jeg må gi tilbake. Pluss det der skal jeg bare selge eller noe. Jeg vet ikke, dere. Nå har jeg puttet alt som jeg vet liksom skal bort. Som skal være med. Det har jeg pakket ned der. Så her har jeg puta og litt sånne her pyntegreier egentlig. Og her har jeg vinterjakka min og sånt. Kjøkkengreier så må jeg gå gjennom, fordi jeg må vite liksom hva jeg må sette på lager og hva jeg skal ta med ut, så det blir enklere for meg når jeg faktisk flytter inn i leiligheten. Så jeg slipper å gå gjennom alt da. Fordi at både jeg og Stine har med kjøkkenting, og vi har en del fat og sånt der fra før av, så vi tenker bare å bruke det, så resten må jeg bare sette i bua. Hvis det gir mening, så jeg må gå gjennom alt det på nytt. Jeg trengte en liten badpuss, så nå skal jeg ordne en toast. Yes, I'm so excited. Jeg har ikke sittet på så lenge. Og rydde er seriøst. Og pakke, og det er det verste jeg vet. Så nå er to kasser med kjøkkenutstyr og sånt gjennomgått. Det har også gått gjennom din og din. Her er tomt, og her er masse ting som jeg skal bare sette igjen her, fordi jeg ikke har bruk for det i Oslo, og har heller ikke plass til det når jeg skal kjøre ned mobilen, så jeg har fortsatt to eller tre bokser igjen, så... Yes, da var alt av kjøkkengreier gått gjennom, så nå er egentlig det som gjenstår å pakke ferdig tingene mine. Jeg må ta ned sminkebordet, det trenger jeg hjelp av pappa til å gjøre, tror jeg. Pakke resten av klærne mine og kaste alt jeg ikke skal ha. Jeg er på god vei. Så sånn her er currently hvordan rommet mitt ser ut. Very nice. Så nå er jeg egentlig bare så sliten. Klokka er 8. Jeg er pakket i cirka 2,5 timer. Så jeg skal ta meg en velfortjent pause med litt YouTube. Og så ved dere om jeg kommer til å pakke mer i kveld. Altså, det er fortsatt 4 dager at jeg flytter. I dag så kom faktisk Stina inn i leiligheten. Og hun er den første av oss som har flyttet inn. Så hun facetimer meg og viser meg leiligheten sånn. Og jeg trodde ikke aner hvor mye jeg gleder meg. Det er sånn, det jeg gleder meg mest nå er egentlig vinduene. De, jeg elsker vinduene i leiligheten. For de er sånn, de er så fine. Dette var jo helt grusomt lys. Altså, det var ikke så mye bedre. Men ja, nå har jeg kjørt en tur på havna, fordi det her jeg kjører når I'm fucking bored. Ja, tenkte å svare på noen spørsmål. Jeg bare ikke stiller meg spørsmål på Instagram om flyttinga. Jeg skal kunne se på de fine lysene til Sjøndalen i bakgrunnen. Er det dyrt å bo i Oslo? Hvordan har du råd til det mer i neste? Vurdere å selv flytte Oslo etter VGS for å studere, men har ikke mye penger. Fy flate, batteriet mitt er snart tomt. Det er ganske dyrt å bo i Oslo, men hvis du, det er et alternativ, er jo bo litt utenfor Oslo, eller å bo i kollektiv. Da blir det ofte mye billigere da. Selv så bor jeg i leilighet, så vi er 3 stykker som deler på leia. Så for meg så er det ikke mer enn, eller det er jo en del det også da. Men jeg betaler 6,5, cirka 6,450 i måneden i leia. Hvem skal du bo med? Jeg skal bo med Stina Eline og Kristina Lindland. Jeg gleder meg sykt. Jeg synes det er irriterende at alle flyttet til Oslo, for de føler seg hjemme der. Nei, jeg er ikke irritert av at folk flyttet til Oslo, fordi det er ganske greit for meg egentlig, fordi nesten alle vennene mine flyttet til Oslo nå. Jeg blir ikke irritert. Det er en stor by, jeg skjønner at folk vil komme inn til hovedstaden. I hvert fall når man er YouTuber eller influencer, så er det jo mye enklere å få oppdrag og sånt når man er i Oslo. Folk skal få flytte hvor de vil for min del. Skal du studere, eller skal du ha friår? Jeg skal ha friår og jobbe med YouTube og ha en jobb på siden, hvis jeg får med det. Hva er grunnen til at du flytter? Skal ha friår og flytte hovedsakelig til Oslo, for jeg alltid har lyst til å flytte til Oslo. Helt siden jeg har vært lite, men det er så rart, for de siste halvårene så har jeg trivet så godt på Stjørdal, så nå kjenner jeg at jeg egentlig gruer meg litt. Det er på grunn av YouTube, hovedsakelig, at jeg flyttet til Oslo akkurat. Og der så gikk kameraet mitt opp for strøm. Jeg har veldig lite strøm, så jeg må bare si at, ok, vi fortsetter Q&A-en hjemme på rommet mitt. Hei, ok, nå er det sånn her 2 timer, så jeg sitter og filmer, fordi jeg gikk opp for strøm på havna, som dere fikk med dere. Men jeg tenker selvfølgelig å svare på spørsmålene. Hvordan kom dere frem til at det var dere til som skulle flytte sammen? Hvordan blir det? Ganske bra spørsmål. Det var egentlig bare det at både jeg, Kika og Stina tenkte sånn, var sånn her, ok, vi skal flytte til Oslo. Og Stina og Kika hadde på en måte planlagt litt fra før av at de ville flytte i lag da. Og jeg tenkte sånn her, vi flytter, jeg også skal ut til Oslo, og jeg er jo venn med dem. Sånn her, hallo, det blir mye billigere om vi flytter i lag, og jeg bare sånn slengte meg litt på egentlig. Jeg innser nå at det er egentlig bare jeg som bare håper på dem og sier det. Jeg tror det blir ganske bra. Jeg er egentlig ganske greit, for jeg synes det blir sånn dritlei av folk jeg synes å flytte sammen med, men når det er Kika og Stina, så tror jeg egentlig det går greit, fordi jeg føler vi alle tre har liksom satt allerede regler om og sånn her, at vi må huske å la hverandre være i fred.
Så jeg tror det ikke er så godt fint, da. Hvordan blir det å flytte så langt unna familie? Høres rart ut når jeg sier, men jeg tror det faktisk ikke går helt fint. Mamma har allerede flyttet unna, så hun bor allerede 3 timer unna fra meg nå. Så hun har på en måte blitt vant med at jeg ikke skjer så ofte. Pappa møter jeg ikke så veldig ofte, så det blir liksom ikke en sånn stor forandring, da. Største forandring er jo det at jeg bor til bestemor nå, og at det blir rart å ikke se bestemor hver dag, da. Jeg vet ikke, jeg er klar for forandring. Jeg tror det kommer til å gå greit, egentlig. Og så er det jo, det er 500 kroner for en billett hjem. Hva er det verste med å forlate Stjørdal? Og det er Elisabeth som spør, og det blir jo selvfølgelig å forlate vennene mine, da, som deg, Elisabeth, og Kristine og Emma, og... Ok, jeg kan ikke begynne å nevne noen, for da føler jeg meg skikkelig ille om jeg glemmer noen navn. Ja, det verste med å forlate Stjørdal tror jeg egentlig bare å forlate vennegjengen her, og at jeg har det så trygt her med at jeg kjenner alle, og jeg har en god vennegjeng, jeg har liksom en god rutine med at jeg kan henge med venner og... Oh my god, jeg skal faktisk flytte fra her. Jeg kommer til å komme på besøk ofte da. Jeg har tenkt å bo i Oslo lenge. Planen foreløpig er å bo der i 1 år. Og så etter det så har jeg tenkt å studere. Om jeg da fortsetter å studere i Oslo, eller starte å studere i Oslo da, og fortsette å bo der. Eller om jeg flytter til en annen studentby, det vet ikke jeg. Foreløpig er planen å bo der i 1 år. Hva treningssenter skal du gå på? Når jeg flytter til Oslo skal jeg trene, ja. Jeg er ikke sikker på hvilken treningssenter jeg skal gå på. Så hvis du har noen tips der, gjerne send meg en DM. Jeg tenker å dra på en del prøvetimer og bare sjekke hvilke treningssenter og sånt jeg liker. Jeg har hørt veldig mye bra om Sio Atletica, Evo og Fresh. Sara spør, skal vi henge neste uke? Selvfølgelig skal vi henge neste uke. Oi. Det der var telefonen min som sa, nå må du legge deg trene. Klokka bare 12:15. Skjære. Hvordan blir det å være så langt hjemmefra? Det svarte jeg på en måte i sted, men det blir jo... Altså, for meg så er jeg ikke så veldig langt unna, egentlig. Altså, jeg har bare vært så mye i Oslo, og det er 55 minutter med fly. Har du kjøpt leilighet, eller leier du? Vi bare leier. Tips til lette middager når du flytter for deg selv. Spør du meg, spør jeg deg, jenta mi. Altså, jeg har ingen peiling. Jeg tar ikke sånn her fjolene og sånt, men altså, det er jo ikke sunt. Jeg har jo lyst til å være sunn, men... Hva blir det beste med flyttinga, tror du? Det beste med flyttinga, tror jeg, blir å... Det å være så sentralt, og alltid, for eksempel, ha muligheten til å dra på konsert. Da, uten å tenke på hvor skal jeg bo, hvor skal jeg fly og alt sånt der. Og det at jeg er så nærme YouTube-messig, om ny mening. Jeg kan dra på møter rett og slett med kontoret. Det tror jeg ikke er det beste. Med det så sier vi egentlig bare tusen takk for alle spørsmålene. Sett veldig stor pris på. Gjerne følg meg på Instagram så du kan stille meg spørsmål neste. Men nå skal jeg ut og kjøpe is med Kristine. Let's go get Chrissy! Jeg får nok kjole. Fint. Nå skal vi ha is. Jeg har ikke kortet mitt med frassen. And we're finally back home. Jeg gruer meg til å flytte ut til å kjøpe tannkrem og sånt selv. Så nå er klokka 2:30. Vi ignorerer hvordan sånn mitt kjører ut. Dette blir del 1 av flyttevloggen. Jeg håper du har likt denne videoen. Hvis du gjorde det, gi den en tommel opp. Og ikke glem å abonner for å... Og ikke glem å abonner for å få med deg mine neste flyttevloggs. Så ja, snakkes vi an i dem da. Peace out, girl squad. Æsj, hva sa jeg det? Jeg har aldri sagt det før. Ha det, ok. Nå er jeg overtrøtt.